Hva kjennetegner de søkende kundene? De søkende handler ofte det de pleier, men er åpne for å prøve noe nytt. De lytter til anbefalinger og gode råd, siden de selv ikke har så mye kunnskap. God service er viktig for dem. Hva har de søkende i handlekurven? De søkende som handler mest øl, er som oftest menn, gjerne i litt mer urbane omgivelser. De kjøper forskjellige typer øl, ofte til mat, og er ikke så opptatt av hvilket bryggeri som har laget ølet, men kjøper gjerne fra de lokale bryggeriene. De som handler mest vin er et segment som domineres av voksne, og det er flest kvinner. De har likevel et lite bevisst forhold til produsenter og druer, og mange har vanskeligheter med å sette ord på hva de liker i en vin. De prøver gjerne noe nytt, basert på en anbefaling eller høyt terningkast, så lenge det ikke koster alt for mye. De som handler blandet er unge og kjøper ofte alkohol til anledninger uten mat. En tredjedel av det de kjøper er brennevin, i stor grad vodka, og de kjøper mest blended whisky og bourbon av alle. De kjøper også mer rusbrus enn andre, og de foretrekker mindre flasker og bokser. De søkende ønsker tips og råd når de handler. Det er derfor viktig å tilrettelegge for at de enkelt kan få gode anbefalinger.